Jeg heter Irine Engenes, og jeg er professor i IKT og læring ved Høgskolen i Østfold. Jeg heter Magnus Nord og er kollegaen til Irina. Ja. Og temaet for vår presentasjon er læring i IKT på EdMOOC, implikasjoner for epistemiske praksiser og utvikling av digital handlingsrom hos lærere og lærerstudenter ved Høgskolen i Østfold. Og det som vi skal snakke om i denne presentasjonen er egentlig resultater fra en studie som har blitt nylig publisert i Cultural Historical Psychology. Artikkelen er på engelsk, og selvfølgelig vi oppfordrer å lese denne artikkelen for mer detaljer om det vi skal snakke om nå. Så hvorfor er denne studien? Som vi alle vet, utvikling av lærerens profesjonsfaglige digitale kompetanse har fått større fokus både i grunnskole og høyere utdanning. Og i denne studien studerte vi hvordan lærere og lærerstudenter engasjerte seg i studier i nettbasert kurs i IKT på EdMOOC, som vi tilbyr ved Høgskolen i Østfold, og som er rettet mot utvikling av profesjonsfaglige digitale kompetanse. Også diskuterer vi hvordan læreres engasjement i studier i IKT på EdMOOC kunne bidra til utvikling av læreres og lærerstudenter digitale handlingsrom, eller digital agency, som er beskrevet i artikler, som er i vitenskapelig terminologi av digitalt handlingsrom. Vi forstår lærerens digitale handlingsrom, eller handlingsrom fra vygotskiens perspektiv, som utvikling av menneskelig kognisjon gjennom deltakelse i materielle semiotiske sosiale praksiser. Det betyr at menneskelig handlingsrom, det er ikke hva menneskelig sier om seg selv, men egentlig hva de gjør, hvordan de involverer seg i sosiale praksiser, og hva de gjør i disse, på hvilken måte de bedrar i disse praksiser. Også deltakere, det er lærere i vårt tilfelle, ikke bare delta i praksiser, men også utvikle dem. Så gjennom involvering i læring i IKT på EdMOOC, de også utvikler disse læringspraksiser i den MOOC-en. Et slikt perspektiv understreker ontologiske aspekter av læreres digitale handlingsrom som sosiale aktører og agentiske utviklere av egne læringspraksiser. Det betyr at den digitalt handlingsrom er ikke noe som konstant terminologi, men også det som stadig utvikler seg gjennom studier. Men også lærernes digital handlingsrom har også epistemologiske aspekter. Så det betyr når vi designer et kurs, vi legger inn en anbefalt læringsprogresjon, og det betyr vi legger inn epistemiske praksiser som vi ønsker at våre deltakere skal engasjere seg i. Og lærere som studenter i MOOC-en orienterer seg i disse epistemiske praksiser for å lage egne læringsstier. Og så det betyr den digitale handlingsrom de utvikler gjennom læring i IKT på EdMOOC også har, i tillegg til ontologiske grunnlag, også har epistemologiske grunnlag. Så tidligere forskning sier at design av nettbaserte omgivelser, også tilgjengelige ressurser og veiledning av studentens læring er viktige for læring i MOOC-er. Men også tidligere forskning beskrev veldig lite på hvilken måte engasjerer seg studenter i læring i nettbaserte omgivelser, og egentlig hvordan de orienterer seg blant disse epistemiske praksiser som ligger i design av MOOC-er. Så vi så akkurat på dette, så hvordan studentene egentlig anvender disse praksiser som ligger i design av MOOC-er for å drive sin egen læring i IKT på EdMOOC. Vi hadde to forskningsspørsmål i denne artikkelen. Det første var hvordan engasjerer lærere og lærerstudenter seg i IKT-MOOC. Det er altså hvordan studerer de, hva er deres prefererte måte å studere på. Og hvordan kan læring i IKT-MOOC bidra til å utvikle lærerens digitale handlingsrom. Takk. Metoden det er at vi har hatt studentevalueringer over 4 år som gjennomføres i slutten av studiet, der vi har graderte skalaer i et digitalt spørreskjema. Takk. Vi har til sammen 310 studenter i denne undersøkelsen. Som vanlig fordeling av kjønnene i lærerutdanning så er 1/4 menn og 3/4 kvinner. Cirka 70% er lærere i jobb, 20% lærerstudenter og 10% den spennende gruppen andre. Takk.
Typisk MOOC hos oss, den bygd opp på følgende måte. Vi får en introduksjon, gjerne I løpet av en film, så har vi læringsmål og utbyttebeskrivelse, læringsutbyttebeskrivelse, lubber. Så typ kurs hos oss bygd opp av 3 til 4 komponenter. Det tekst, enten I form av tekst vi har produsert selv eller artikler. Det videoer, og det tester. Vi bruker også ganske utstrakt refleksjonsspørsmål, der vi vil at studentene skal reflektere over egen kunnskap. Vi har også små multiple choice tester som de får I drypp I løpet av modulen. Disse møter de igjen I en sluttest som summativ I modulen. I tillegg så har vi ganske mange individuelle oppgaver. Takk. Her ser du et eksempel på typisk hvordan en side I MOOC-en vår kan se ut. Det tekst, det videoer. Til høyre ser du et eksempel på multiple choice, og kanskje legg også spesielt merke til, oppe til venstre, vi tilbyr lydfiler av pensum til studentene. Takk. Modulen delt inn I 7 moduler, som man har litt forskjellig antall uker I studering på, avhengig litt av hva som skal leveres I de forskjellige modulene. Takk. Og vi har spurt studentene I hvilken grad informasjonen I modulen god nok til at du kan jobbe selvstendig. Vi har jobbet med et læringsdesign som skal kunne studeres asynkront. Og vi spesielt fornøyd med hva som på negativ halvdel av skalaen her. Og hvis vi ser da, så ser vi at vi har hele tiden utviklet læringsdesignet vårt. Og vi stolt av at sist gang vi målte det, så sier nesten 90% av studentene at de I veldig stor grad klarer å studere dette læringsinnholdet på egen hånd. Takk. En ting som jeg må fortelle om før vi kommer til den neste sliden, som liksom findingsen, det at vi velger å være liksom best I klassen på dette med å tilgjengeliggjøre pensum. Så I tillegg til at de får pensum på disse websidene I Canvas, så får de også muligheten til å laste ned lydbok av hele pensummet I hver modul. Det samme lydpensummet kan hentes fra en podcast. Vi har også lagt inn all tekst, videoer, artikler I e-bøker som de kan lese på en iPad. Og når vi først gjorde det, så var det veldig enkelt også å lage et PDF-format som ikke har så stor verdi som de andre. Hvis dere vil titte på det, så ligger det en link nederst på siden der. Vi skal dele presentasjonen etterpå. Takk. Og her det vi på en måte fant ut takeawayen på undersøkelsen. Vi har da analysert frisvarssvar fra studentene, der vi ber dem om å beskrive hvordan de studerer og hva som måten de går løs på pensum på. Og dette synes jeg spennende. 50%, 52% av studentene, de bruker først og fremst teksten som tilegning for læring. Vi ser at ca. 20% av studentene har video som den profilerte læringsressursen. 10% sier at de har som primæroppgave at de å løse selve oppgavene den måten de går løs på læringsarbeidet. Og så det spennende da, for det nok veldig få andre kurs som har tilgang på andre måter å tilegne seg pensum på. Og at nesten 8% av studentene våre sier at de primært bruker lydfilene I å studere. Det tenker jeg spennende. Og så sier også nesten 8% at de bruker andre tilnærminger som e-bøkene våre, som multiple choice-oppgavene, som en av primærkildene for læring. Takk. Ja, så vi ser at egentlig sånn litt over halvparten av alle studentene fulgte den anbefalte læringsprogresjonen I IKT-PEDMOOC, som egentlig X-MOOC og så har en sånn sekvensiell design. Så det betyr at studentene engasjerer seg I læring gjennom å lese tekstinformasjon og så se på videoer og så følge alle disse sekvensielle læringsaktiviteter som vi tilbyr dem. Men andre deltakere som omtrent halvparten av dem, så engasjerte I læring gjennom andre læringsaktiviteter. Og så de på en måte utvikler sine egne læringsstier. Og så gjennom å gjennomføre disse historiene,
så vi at lærere og lærerstudenter utviklet sitt digitalt handlingsrom, og så gjennom utvikling av egne læringspraksiser og læringstider, de egentlig påvirket epistemiske praksiser i MOOC-en. Så implikasjoner av disse funnene, vi sier at MOOC-deltakere kan engasjere seg i læring gjennom ulike læringsaktiviteter, og det er ikke for gitt hvis når vi designer en MOOC, at studentene skal følge absolutt som slavisk anbefalt læringsprogresjon. Og det er det som våre funnene visste, at det er bare halvparten av studentene som fulgte den læringsprogresjonen. Og så det vi sier at studentene er i nødt for orienterende informasjon om hvordan de kan engasjere seg i læring, og så drive sin egen læring i nettbaserte studier. Så egentlig å si dem eksplisitt som om de skal fylle en, kan fylle en befant læringsprogresjon, eller kan lage individuelle læringsstier. Og så i nettbaserte kurs, for eksempel som vi så i vår IKT-PED-MOOC, når studentene kan utvikle sin egen forståelse av hvordan de engasjerer og læring og drive sin egen læring, så egentlig kan det bidra til utvikling og lære hos deltakere i nettbaserte omgivelser. Så det betyr at vår IKT-PED-MOOC, som er egentlig X-MOOC, så kan tilby oss fleksibilitet for å utvikle individuelle læringstider, men også utvikle forståelse på hva vi sier å lære og lære og lære i nettbaserte omgivelser. Læreres forståelse av hvordan å navigere og lære i nettbaserte omgivelser bidrar til utvikling av digitale handlingsrom og lærerens profesjonalisme i 21. århundre. Og så i tillegg ønsker vi å avslutte en gang til, så referere til den hele studien som er nettopp publisert. Den er i Open Access. Og så gjerne les for mer detaljer om denne studien. Takk for oss.